God kvöld. Jeg er glad for at jeg finner ikke høve etter vi vet år. Jeg har noen bibeltimer ut fra skriften om. Og vi skal begynne hente bibeltimer via Sintja nummer 108, bare 3 verser at vi lenger sangen. Ta sangen sunker vi. Da vi begynner på etter her i fjør. Han ister i alla bøkene i bøytene, og det 20 vers, vi sunker han atlan ta. Det er Rottmundur Elia som har omsett han. Nei, som orsaka, som har Island sangen, Rottmundur Elia, og Island sangen. Og jeg halte at det er en øynestandende gavre sanger, han er rettelig spesiellur, men det som er så godt ved sangen, det er at han er bøyblina, han er kære bøysna i sjåk. Bøysna er alla bøker. Bøyblina er en kære som synes jo om kære. Vi sunger som på en gamla bøk, en dyra bøk, hver øyn kom bort som hana til lås og kompas tåg. Her standa lyfte grøy dømmer løsens løy. Halt tog vi at lyta at her gamle bøk. Det er godt å ha hese bøkene. Jeg styrer etter, det sier jeg bare, og det er mange som tar kun til meg. Så kunne de som rækene sykla sin sjekk, men det har vært en tunge sjekk for å sykla, utan hese bøkene. Det er ingen andre vevn av hjørne, utan det som Bibelen gjør, den vevn som Bibelen gjør. Du kan løyta i öllum bókmentum, du finner ikke noen æra bók som hever en av vevn av djevok. Så skulle vi for at Sintja i kvöld bare 3 vers. Det første verset og så vers 2 og 3 som er om Mosebøkene som vi får gjøre i fjør, og om Josva bøk og dømarna og rått, som nå vi færa at arbeid åkken i jøkken og speklige vi vetur først. Så jeg hvor lengt det kommer. Atlan er nere her, og atlan vetur, så kjæren ikke styrke, og hatt så og nøye til at her, så skulle vi kunne komme nok så lengt ut i bøkene i Gamla Testament. Så synes jeg vi nummer 1138, tror jeg de første versene, og i sangbøk hos folks.
Skal det börja av bön. Herre, vi tackar dig för den här framkör att ut öja och ber att du år fram för människor som vill lusta efter oss. Ber dig om att år ska gänga till hjärsta folket. Det ska täcka det till den här, det är som du sänt till. Och till vi mottrycka åren om vi blir frälst. Till öjna så trejt. Till vi görs allt det röjar, vi har inte göra, vi har öjna så frälsna. Spårningen är bara om vi vill tacka mottrycka och tacka för henne. Jag ber dig om att du ska låta året gänga och kunna hjärsta. Inte minst och som säger vid det tryggvande att du ska signa året till oss alla de omätliga lärdomar vi finner i de gamla boken och i sin gamla testament. Signa hesa löften och kvöld för Herrens Jesus är dörbaren avskild. Amen. Bibeln är sövan i jöden. Men först och främst är Bibeln ord om Jesus Kristus. Han är den reje travaren och gör om allt gamla testament och nya testament. Det säger han själv da han fylltes vid två lärersvånen från Jerusalem till Emmaus att han var risen upp, då visste inte hur han var. Så att nu förber hans fyrtom att det var Jesus själv som är tås av Victor. Han säger Victor att allt det som är skriva i det gamla testamentet är om mig. Det gamla testamentet ändar vid Malakias profeter som är den sönaste profeteren som är skriva av det som ständer i Bibeln som kommer vi och i de heliga skrifterna är Malakias sönaste. Och han gäst gänga det cirka 400 år. Inte profetår gemor. Det kom kosta så är inte profetår i hela 400 år som är kommit nyskriva och kommit i Bibeln. Det är alltså inte kom. Det som ständer i Bibeln är fullkomligt att det tacknar ta i 400 år. Och man kan huska att det är ett omedlande myskor i Israel. Det som hänt är att Israel är färre och utläggt. Jödarna hade vänt god och bärtje. Det gör det alla tøyene, lukka fra her så vidt nu for å begynne og Josva. Långt åren til at vi tar det sånne som vet, så sørger vi hvordan jödarna, så Israels folk, svøyk, hvordan vantrykvande i de våre, alla min utjøknen, sørger det ikke profeten, inntil at vi leser at bæger rujkene til å være færne 2, og bæger rujkene gjennom til grunn der. Det konga tog en enda i. Og så var det sloppen høymater, og var det så en landspastor. Og her er høytene konga råtto. Og vi gjør noen disse her togene, fra nækka fra man undan Malakias. Det var med Jeremias och Ezekiel var dövon och är rysande jingle grund där. Och så var det Sakarias och Malakias och Hakkai tar livet av sin sådne. Tar ju så då skönas profeterna. Och så kommer det att tojen här inte profeter kommer säger och i 400 år. Och så kommer Jesus. Det är en myskor som ligger över jödarna och Israels folk. Ett öjlig myskor. Det är något för som en vantar Herren. Vi vet inte hvordan det var vært, men det er øyla få hvordan det er nevnt. Men vi kjenner det vel fra, det var nekkelis oppe i jævlen,
at det var en mæver som er 7 million gammel, ikke minst rakt, og en kona som at Anna Fan var støtter. De var kurser 2 som ikke hadde glemt liftene, og de hadde lyset liftene i gamle som hette, de vant av Messias. Det var jo sikkert flere ved tøymen, som vant av han. Men ta så Jesus så var det føtter. Jeg skal lese i Matteus kapittel i 4, i Matteus evangeliet i 4 kapittel nå, og vi skal lese fra 13. verset. Og han får, det var altså Jesus, han får ur Nazaret, og kom og bosettes i Kapernaum i vattnet og i landslåden Sebulons og Naftali. For at jeg skulle genge ut som tale vi Isaias og profetet, og vi sier, Sebulons land og Naftali land fram i vattnet, hinne med in Jordan, Galilea høytningarna, folket som satt i myskret sa, størst ljøs og fyrtøymer som var i landet og skugga deians, rann opp ljøs. At han var Jesus og blev vaksen, og han flyttet til Kapernaum. Og vi løser en veldig kjøttene opp på myskren. Vi kjenner det også så vel fra jævlen, at vi trudje menn, som trudje ursmenn, som hittet kjøttene, og tar halta seg suttje enn kjøttene, som sier om en er umettelig størst, og tar færre genka etter henne. Og tar fylltja kjøttene, og kjøttene kommer til inntil bort og giver Israel i Betlehem. Og her færre tar inn, og tar i vuster om at dette er Guds son, og der har funnet, og vi tar tilbya. Og gjør noen store gaver, Allah som er nøyføring. Men det har ikke bare hentet kjøttene, som lustig opp av himmelen, men ta lustig hentet den store kjøttene opp, som er Herren Jesus Kristus. Han er vi selv god, leser ikke ui en menneske lyd, og leter seg få som er baden, for jeg frelsa høymen. Men hva gjør jødene? Tar venter noe bæk. Det store fjøltet venter noe bæk, og vil ikke trykva at han er Messias. Det enda vi at ta døman til deia og krossfesta han ved hånden lovløysinga som det stendte. Vi tar om rav og høytningen og Rom er rysen. Og Jesus dør. Men dette var alt profetera Aren. Dette var og skulle være så løys. Det Herren styrer øtlom, han styrer gjørst om konga, og han fer så vilja fram, og i øtlom som fer fram, så fer han en gåan enda på sjordøy, 4 teg som øttas han. Og hinnom var en ringkurent, teg som stand om det møter, og akkur damer helst ikke ta oss unta. Så rævlet er det. Det er så rævlet og iskjolt, at gengur ikke kunne henta høym, og ikke hava nekra visse om, og ikke kunne si at han er frelster, og onga visse hava om nekka. Det er så rævlet og iskjolt, at det er forferdelig. Vi er så hjelpaleis. Så som en sanker sier, han er ikke i okkara bøk, en sanker som stender i kyrkjolma bøkene, og han sender så løs, han sier så løs en reglo, atler er og så som er stappter og vanta. Til altså sankeren, ja, han byrjar sikkert togjen renner i streimer, og det er altså sankeren
Luttlom bak til i og Araleisar og Katla. Og allir av samholdt statter som vanta. Og så er det. Han ikke vi drøver mot det store fossen. Vi trønger vi til hese bøkene. Og de lyfter og tar frelser som vi finner igjen. Det som hendte i Israel at de så forkastet av Jesus og han hadde hele alt. Ringa som de gjørst åren. Og dro på han. Det hendte til at Aralfjers ta kom og ramvarner og tar løtt i Jerusalem i øye og såra av tempelen nere grunn og råk og jødene borster henne og her var det vært inntil okkara det i 2000 år. Ja, altså borster fra det var vært ute i midten alle tjauene. Alt dette taler alle profetene om kjente bøypene. Når han lyser profetene tar tåse alle et her og tar sige etter her øysene at de skulle fære ut i midten alle tjauene og tar sige morgen til at øynene kommer til etter. Og vi opplever det nå at de kommer etter. Nekrer kommer etter. Herren fer vi at sauna sitt folk sammen etter således man lova i gamla testament. At det skal komme hjemme etter til Israels land. Han rekte bostor ta i Aralfjers og gjør det mest som enda av dem, men ikke helt enda. Han vil lova at det blir ångat i nekra enda av Israels rujt. Etter det profetene sier også. Israels rujt vil være standant. Og God kommer å skapa et evet rujt ved David som konge. Eller David som mynd av en konge som Kristus sjálfur. Og han kommer nye og stendte til Zakarias profet, han kommer sjálfur nye og han kommer nye av hjørna. Og stender her og skal frelse Israel. Alt dette ligger bort framme for dere. Men alt som hever vi det evige og vi søvende gjøre øyelig ringt å si hvordan når det men dette ligger framme for alle disse hendringene der. Og kanskje det ligger øyelig takt framme for nå. Det har vært søgnaste tøyer, lykkes så gjerne apostlene begynte å prætika. Da kallet det langt søgnaste tøyer. Så her alt vi har slått av og komme og møte enda. Dette var kanskje en nok så lengt innlegg, men nå skal vi så fære til Josva bok. Som sagt, vi kommer sørste av etter, og gjør noen alle 5 Mosebøkene. Og folk er kommet, når Moses er deier, så er folk kommet til grønnsene. Vi skal lese, de kom til Jordan. Til bare affære om Jordan, så er det i landet som tar med var lov at de skulle få. Som Abraham leksene har finnet lift i at han skulle få. Og jeg hadde vist å lese nå 90 vers her. Just for 8 til 90. Etter at han er Herrens Moses var deier, sier Herren Josua sonen, tjenere Moses her. Moses tjenere mine deier, gjør til du nå til røyer og fær Jordan her ved øtlån som folket. Inn i landet som gjevet høymen, Israels månen. Hver sted og i tid sitter foten og gjevet ikon, som lova i Moses. Fra øyemørsene og Libanon her nårere, lyka et stor av, åndefratt til Efrat, alt land til ditta og lyka et store hav i vestre, skal landtikkere nå.
Onge skal kunna standa seg i møte her så langt som du lever. Som var vi i Moses, så skal jeg være vi her. Jeg skal ikke slippe her og ikke fære fra her. Vær horest og sterskor, så du skal skifta og arve mittel dette folk landet. Og evig øye har lova fedren torra at djeva tøymon. Vær du bare holdt horestor og sterskor, så du legger der øyna vi at gjera etter atlare lovene og Moses tænare må en lærde til. Våg ikke fra henne kvarset til høyre eller venstre. Så du kan se etnåna vittar i øtlån som du får underreagere. Henda lovbok var ikke vujtja umonetøynen. Når du skal grunta av henne, det er nått så du aktar vel etter å gjøre etter øtlån tøy som i henne stendig skriva. Ta skal gengast der vel av øtlån løyentøynen, og ta skal du ha framgångt. Jeg har vi sagt vitte at du skal være horestor og sterskor, ikke missa møte og ikke reiast. Du har en god tøyne i vitt her i ødlom som du var under å gjøre. Hvis du leter om verses, har jeg særlig det 8. vers. At det er nekva lærer okkom. Han sier vi han henta lovbok, må ikke vujtja i munnetøynen, og du skal grunta av henne. Hette er en bådskaper til øyn og kvann, som stiller seg som en lærere til falskjennom, eller som er en løyere av en samkom, kanskje. Og øyn og kvann, som stiller seg framvik hos året av lære. Du må fylltja etter lovbøkene, sier han. Da var det Mose lov. Nå kunne vi si at det er til skriftene, ikke så nek selv Mose loven. Vi er ikke under lov, sier Paulus, men vi er under nøye. Men vi er under lov Kristus her, sier Paulus. Vi har en lov å gjenge etter. Vi må gjenge etter året gods. Og hvis vi ikke har bortsett fra året gods, så færer vi det vittler, så færer vi skoft. Og så løyer vi folket av løy. Det var det som hendte i Osrets folk. Akkurat dette som hendte dem. Tar vik og vi synes at det øyler kjøtt. Vi synes at det har lyst i Josva enda og kommet dømer av bøkene, så synes vi hva det hender. Tar gjøre just ikke det som Herren sagt og skulle gjøre. Og av det samme for alt skoft. Og det er for så rævlig skoft alt. I dømer av bøkene er en sinterlig bøk å lese, og her er det mange ganger vi var koer av sine fudgjenden. Av tog er god, let fudgjendene forvalte av dem, tog til å gjøre, så avlutner. Og så frelste han der etter vi dømer. Dømer av bøkene endar og en øyelig om myskre og synd og godløs. Her godløse enda trångte seg inn og i tempelet og inn til prestene sjåvar. Og så sørger vi det atlan veien i jøkken, hvordan det gikk. Jøkken kongatøyene. Her var det alle kongene som stort og de norra rujene var godleiser, tilbøy og avgåtar. Og nekker av tøymen så stort og sånne rujene øysene, men her var det nekrer godøttant. Så kommer vi til endan at kongatøyene, og som jeg nevnte, Osrets rujene og Judar rujene gikk til grunn der. Vi synes at her øysene, dette tek ikke opp etter. Da han kom til Jesus er det og Jesus ble fattur, og han ble krossfester og fer til himmels. Han sender høyla i andan nyer, og fytle samkom og søgna vi høyla i andan. Da stender i Apostlasøn i 8, at det var omlag 120 i tale, som anden kom ui, da han kom nyer som god i lov. Han er ikke vært så som han er nå, akkurat døv. Det er ikke vært alltid så som det er her så okk. Slett ikke.
Her nek tryggvande mennesker I forrige som har høyle andan og især. Til alt hei som har tid med å trygg med Jesus som frelser. Hine som ikke har tid med Herren Jesus som frelser, de har ikke høyle andan. At må vi holde fast vid, og vi må være klar over dette her. Det har vært til verden, men kan ta seg så som at alle jo. Det har vært ta seg til føringer som alle kristen og tryggvand. Ja, jeg ikke setter dømmer, jeg skal omgang døme. Men løyve som først, og det som sagt, det tog ikke på, kjønner større fjølt, som at jeg kjenner nærke til, Herren Jesus og frelsene, og hva det Bibelen sier om å være frelst, og hva Nye testamentet lærer. Og det så overslitt. Det som med å si, det två flokkar. Det de som trykker Jesus, og de som ikke trykker. Og dette så løs. Så les Nye testamentet, så sier det til at dette så løs. Vi leser her om at disse flokkeren har vaks. Vi til at evangeliet ble kunngjørst om Jesus, at trykker han, og så stendet det at de som tror og tar møter, de ble dopt. Og dette var en flokker, men en løytel flokker av alle mannamikene. Og de har her navnet brødner, de har også det ble kallet de som holdt til veien, de ble kallet for de høylaue, og til enda finner de et som det stender i omkring kyrkjesøv, så stender det at det var et ekkenevne av begynner vi av å være kristen. Det har blitt det kallet, da høytningene begynte å være vi, og som ble tryggvand. Så var det Antiokia, det var en høyen bojor. Her i høytningene, det ble en stor samkom her, og det var her, først før det ble kallet av kristen, og det stender i kyrkjøvene at det var et ekkenevne jeg begynner vi. Men dette var navnet som så kom allikevel at det var navnet 4 kristen mennesker, og skal være det som 4 tryggvante, at være en kristen, og vi sier også at vi kristen. Men hva det som henter til akkurat det samme vi samkommer? Det begynner langt av Paulus døven at prætika og et annet evangelium, sier Paulus. De kommer inn i samkommer, enda og prætika og i møter opprørsene, og så at det var ikke opprørs til. Langt å ta begynner det å være skøyver. Vittle lærere som trønger seg inn i samkommer, og tar trångt og bra mer og mer inn, til å vi av søvende. Om du leser kyrkjesøvende, jeg har ikke lest noen kyrkjesøvende, men det er pjør ikke lese, les noen få bøker som først holder vitan om det. Du kan lese alt det som du leser om katolikkene, og det er ortodoxo. Og kyrkjesøvende opp til Luther. Det har øyla lite vi Nødja testamentlige lærer og gjør. Det pura fremmed for nødja testamentlige lærer. Det om alt annet. Og en vittlig lærer så Luther så kvetter vi til enda. Men det ble helt ikke godt etter Luther. Jeg kan ikke si annet enn det som hos år sier. Det bare frets i øynene, og det at fødes av nødjon. Og det er man vi attacker imot Jesus. Så många som tog imot honom gav han måtte av bøngods. Tøymon som tryggva navn hans. Det så grått. Ta vi det fødder av nødjon. Og ikke fyrr. Det ikke så løs at vi da er fødder av nødjon. Som bønn. Men hetta så är det färre av läge. Uppkön kyrkan, uppkön någon tojena. Hetta vi men det stammar allt från aposteln. Men det var den apostoliska läraren blev inte fyllt akkurat det samma som här i Josva att han blev inte fyllt efter lovböjsen. Du måste styra näft efter skriften och i Nya testament. Annars färre vi da läge vi får skoj. Jag säger det kanske nog att det är ganska konkret jag säger det men
Det ikke iktos, men hvis du står i øyne grad skoft, så henter det ikke på en av veien, du sørst ikke. Men hvis du blir vi, ikke en lenge tog, at står i øyne grad ved støyene at du så skalt, så du lengt ved støyene av malen. Ta det overførast i en viss distans. Og langere han verre vær. Så det så øyelig områdende til at vi legger oss av kausene, og vi legger retter av kausene. Og gjør det her som det sender her, hentet lovbøk må ikke vujtje om monotøyene. Når du skal grunda av henne det og nått, så du aktar vel etter å gjøre etter ødlen som i henne stendte skriva. Ta skal gengast der vel, og ødlen løyentøyene, og til skal ta heva framgångt. Og vi kunne omskriva dette verset, og synte kanskje til okkara tog og sige, at om du følger lærer og apostlene, som atter bygde av profetene, og du følger tog, som tar at du finner oppebære av Jesus og Kristus i sjølv og fredsherren, så vi der rettere kaos, og bære ta. Og til finner vi alt i Nya Testament. Vi behøver ikke for å skøyre ut. Okkara forsfedrar omskilter i at hørfører og skøyre lykker fra begynnelsen av ta i den såkallet kristendommen begynte å komme til førre for 1000 år siden. Og tar lært å næka om Kristus, om kvita Krist, og tar helt opp hæt at orska øvn og taur, og fører til etter nødja. Tar omskilter, du tar høtt og ikke anna gjøre, utan å genga etter tog som heser skjøtt og som kom til tar. Tar høtt og skrifter å kanna om etter verso. Og tar som kom til tar å være lengst igjen vidløyter. Og boa var en skøyvan båskap. Det var enda nødt og folk å lette oss døypa. Det vidar vi fra så forrige. Men det var en helt annen tog, og det er ikke etter dømere iver. Ta. Vi vidar bare til at du vil du gjerne, og du vil du da så kosser, du vil du vente seg bort fra at vi løgner som du ført, og du tar sjå til å bære omgang vi. Og du fører til en nødjan og atroende. Men han var så fløkter, og boa var så fløkt 4 dager. Og du fyllte okken opp til hesa det her. Men i det hever øyne kvur, to kan sånn sæka i Nya Testamentet og vita om dette her så løs, som vi prætika. Det stender rundt i apostlasøvne, det Paulus prætika i øyne sen. Dette var puran utfyrt øyne. Jødane som bærer til horsen lovene, og nå prætika han nøye i Kristus. Og dette var kanskje høytninger av lukket av hesføren, men samme gjør. Men tar kan av tar kan av, det må du være gjøter alltid. Nå er ikke alle rett, men råk vi det er gjøter. Du tar som et og kostet tar som har tid vi det jødiske trønne. Tar kan av senta, tar det beroa, tar kan av etter å vite om dette er så løs. Som Paulus prætiker er. Og så løs øyre øyre mennesker gjør. Du er kanna kvært sier evangeliene, og hva sier ikke minst, hva sier Paulus, og hva sier Peter og Tor som har skrivet røvene til dere. Vi tar skriva direkte til dere, som nå lever. Så måtte Herren sikne dette her, som vi da hørst til kveld, og da vet den jøkkenen at vi er vi til vi sønner skikning til å ber våre fram, til å be han om. Herre, vi takker deg for dette som vi da er ferdig jøkken og kveld. Nå både blant og kvar vers og josma, og lider oss ikke rett etter. Vi ber deg om å sikne deg til å klare gjørst, og ber deg tjåk og nå ferdig igjen. Vi er ikke øyne kvarjen som er lusta, rundt om landet, og jeg vet ikke om det høres seg, men hver dag så enn vi har hørt der, sikkert at det gjørst, og båskapen om det, han har øyfalt, du er bøtt for alle dere synder,
Og her har vi tidsi møt og i trygg, for det har vi ikke til spornegren. Her har vi tidsi møt og takka deg for at du gjør det her. Så vi vi sikra. Det har prøysa deg for det. I Jesus dyra bra navnet. Amen. Så jeg slag synja nummer 534. Nummer 534 i sangbok Gudsvalks.